Vel? Er det her dere sitter? Det er sånn typisk gnistrende godt Stavanger-uttrykk, så det bare stinker geni av. Hva er det som driver Stavanger-folk til å spørre om ting som er så helt innlysende? Så skal jeg tenke dere om, hva er det første du sier til en kjenning du treffer i butikken med handlekøy og fotlamat? Ja vel. Ute og handle? Hvis du treffer kameraten din med ny og revolusjonerende frisyre, først er det du tenker på å spørre han om. Ja vel. Har du klippt deg? Altså, hva vil med fyren skal svare seg? Nei, jeg satt og bøyte det frem og tilbake til det knakket av seg selv, gjerne, eller? Jeg har bare senkt ansiktet litt, det kan gjerne være det, eller? Hvis vi treffer en venninne, da er vi veldig kreative, da legger vi gjerne til litt. Ja vel. Har du klippt deg? Fine du var. Hva? Var du finere før, eller det vi ville frem til? En annen litt teite ting som jenter sier. Jeg har bestemt meg for å la håret vokse. Hvordan lar du være? Det er det jeg lurer litt grann. Jeg har faktisk klart å la det være å vokse helt foran her selv, men det er en litt annen historie. Et annet gnistrende godt eksempel, da bestemte jeg for å reise på ferie, ta med hele familien ombord i flyet og en eller annen plass midt over Europa, så ser du at det er naboen din som sitter rett over midtraden der. Ja vel. Ute og flyr. Men jeg må ta meg i det selv også. Jeg gjør det selv også. Her på en stund siden kom jeg kjørende, ante fred, ingen fare, så var det en vanvittig hurlumhei foran meg med masse folk og brandbiler, et hus i full fyr. Så jeg parkerte elegant med siden av, gikk over veien, dunkte en som sto der. Ja vel. Brenner der. Når jeg var liten gutt, litt mindre enn jeg er nå, så var jeg ute og syklet en dag, og så krasjet jeg med en bil. Og etter å ha fese over panser og rive med meg speiler, antenner og vinduesvisker og det som var, og lå der i grøft og dekket i blod og snott og tårer, prøvde å få kjettingen ut av nasen igjen. Så kom han da psykopatbilisten bort til meg etter en god stund. Ja vel. Slo du deg? Skulle jeg ha klappt den? Hadde jeg funnet armene mine, men det... På en måte så er det gyselig synd at kongen ikke er fra Stavanger, synes jeg. Men jeg kan se, for dere har pangstarten på nyttårstalene der. Ja vel. Er det her dere sitter?